Etter noen dager med volleyball I Nederland, setter vi på ny seil. Denne gangen målet Knokke-Heist I Belgia for å treffe vår kitevenn Valentijn. Vi seiler gjennom natten. Det viser seg å bli en travel natt, da vi må passere hovedfartsåren inn til Rotterdam. Store tankskip og en vegg av ankrede båter. Vi får beskjed på VHF-en om å stay good clear, hva nå enn det skal bety. Preben og Tørres og Pia har kjøpt katamaranen Urge Explorer. Vi skal seile til Karibien. Nå har turen endelig startet. Nå vi I Knokke, som jeg ville sagt. Knokke? Knokke. Knokke-Heist? Knokke-Heist. Knokke-Heist. I Belgia. Nytt land. Ny dag, nytt land. Ny dag, nytt land. Ja. Vi har hatt et nettseilas fra Eimøden. Ja. Og kommet hit midt på dagen. Deilig, da. Vi skal møte Valentijn, vår ferievenn. Som vi har vært på ferie med først I Karibien og så I Mexico. I exist in all dimensions, niggas flesh bound. The stale money from the mattress bought a fresh pound. Leather on the steering wheel, it got my palm chilly. Short necklace with a long willy, calm really. And it ain't even about the fame, it's about the bread niggas lost. Fuck a intern, shorty take me to the boss. No, they tried to count me out, but couldn't count high enough. I ain't gotta hit out. Da må man kanskje glede sånn ut først. Jeg har aldri gjort det her før. Her jo helt død. Men Der, ja. Altså, du kan jo ta med sånn og så bare trimme litt oppover. Ja. Litt og litt, på en måte. Ja. Ta andre veien. Sånn? Nei. Sånn, hva sannsynlighet for at du kommer til å ende opp uten skjegg når dette ferdig? Det dessverre veldig stor. Det gjør ikke noe. Det enda større grunn til at det kommer til å skje, så. Jeg tar litt og litt. Som en god frisør. Men egentlig så burde vi hatt sånn før og etter. Ja. Før? Kanskje jeg har tatt med kanskje... Barten? Og så før, og så etter. Ja. Det hele episode, eller? Ja. Hørt sakte TV, og de klipper skjegget. Jeg litt sånn usikker på hvordan jeg skal angripe det foran her. Det går jo kanskje an å filme sånn litt nå og da. Eller kan det tjene opp at det blir en sånn blemme som man må... Det jo det jeg håper på, da. Så det blir blemmer nå, så det bare fordi jeg så ville ha blemmer. Nei, jeg gjør mitt beste, jeg lover. Jeg synes ikke det til å være verst, altså. Nei. Da det bare å snu seg rundt for the big reveal. Da-da-da-da-da-da! Oi, en ny mann! Ny mann! Så det bare håret. Synes du håret ille? Nei. Det var skjegget så ille. Ja, og jeg har puttet Pia på skjeggtrim, da føler jeg at den har kommet til forholdet. Da forholdet på et nytt nivå. Da tilliten, den... den. Oi! Det gikk bra. Her har vi våre nye venner.
Xantippe. Jeg synes det superstas å skulle liksom være på en enskrog seilbåt, som det alle kaller ekte seilbåt. Ja. Seilbåt. Enskrog seilbåt. Ja. Det the real deal, det sånn. Ja. Og hvis det ordentlig dritt, så kan jeg trøste meg med at det ikke verdens lengste topp I dag. Ikke sant? Ja. Og at jeg ikke skal gjøre det for. Men jeg tror liksom at jeg liker det. Det også litt dritt å si. Det sånn. Ja, så kan jeg bare trøste meg at det her trenger jeg ikke å gjøre et år. Bare lykke til videre. Vi ses I halv. Ja. Kanskje jeg elsker det, og så bytter vi båt. Ja. Da pakker jeg tursekken. Ja, hva skjedde? Nei, vet du, nå skal jeg være gjest ombord på Xantippe. For en dagsetappe, fordi jeg har aldri kjørt seilbåt. Jeg har aldri seilt enskrog seilbåt. Bare katamaran. Så det på tide å prøve det også. Har dere sikret på kartet, eller? Ja. For... Går ganske nærmere land. Jeg vet ikke om dere har sett at vi skal kjøre gjennom masse minefelt. Ja. men det vanlig her. Ja, jeg Men da tenker jeg at vi kjører først, og så tar vi og så detonerer vi alle minene, så er den dyrebare lasten, ja, den I hvert fall trygg. Ja. Og så har vi en ekstra lugar. Og så har dere en ekstra lugar, ja. Det bra. Ja. Så, det jo trangt nedover. Vi har testet på redningsbåtene som jeg tar. Ja, ja. God tur da, dere. God tur. Hei då, hei då. Pia setter kurs med Xantippe. Vi skal vel bare komme oss ut, skal vi ikke det? Jo. Sjekker jeg det. The race is on. Nå på vei til Dunkirk. Vi har overlatt via til Xantippe, som ligger som en liten pikk I det fjerne. Nå! Vi har aldri fått kiter på besøk. Nei. Gjør du det? Hvor litt lyst til å kite med kjærne? Nei, så nå tenkte vi at forhåpentligvis så kommer vi mer enn 10 minutter før de andre inn til havn. Eller uavhengig av det, så kommer vi til å få lagt noen drinker sånn at vi virker til vi har vært her lenger enn det vi har vært. Jo, da vi på vei til den engelske engelske kanal. Og vi startet tidlig I dag. Kom oss av gårde. Xantippe rett bak oss. Og hvordan føles det på vakt, Pia? Nei, jeg føler at vi har begynt å få smaken på hva den engelske kanal Det store tankskip begge veier. Ja. Men lyst, deilig. Det går fint. Ja. God plass, foreløpig. Solnedgang. Det var sand. Det var sommerfri. Det var sjø og magi. Nei, det var meg. Det var minne som aldri blir død. Det var evighet. Og en sol som farget himmelen rød. Det var rød. Lysende ord. Det var sommer. Det var sol. Jeg tenkte vi skulle bare vise litt hvordan det hos oss nå mens vi har plattlens. Her det da altså en liten lapskaus til nattmat og brød. Akkurat nå så var det 9 sogg. Dere jo her.
rusende ord. Ja, men det var... Ja, men det en annen rytme på det der, så det blir bare tull. Ja, ok, men du må øve da. Ja, ja, ja. Ja, Xantippe, da har vi akkurat kålet at vi er på god vei bort til dere. Jeg tror ikke det så langt ifra sannheten. Så de er der nå, så nå setter vi inn speeden. Vi skal jo krysse rett foran, forhåpentligvis, eller? Ja, de må vi ikke, ja. I Kjærborg, og får tid til å bli bedre kjent med våre nye båtvenner på Xantippe, Martine og Kristian. På siste salasen vår nå, så fant vi ut at når vi hadde genakkeren oppe, så var det jævla stress. Og det viser seg at det tauet her er sykt slitt og dritt. Så nå skal vi ta det ned av masta og få vaska det litt. Hva er det du har mellom beina? Nei, det må ikke. Nå har vi fått oss nytt trommeltau. Genakkeren som vi skal trekke her, tenkte vi. Og så har vi kjøpt oss nytt fall til genakkeren som vi også skal trekke. Det ligger i baggen til Preben der. Så det vasket tauet, det har vi til backup. Ja. Så nå er det jo bare å ikke dette ut i sjøen her. Det er jeg jækla god på. Oi! Jeg tror jeg tok på innsiden. Hva er det å drepe meg? Nei, jeg tok på innsiden. Ja, ja. Og så har du tredd hele. Hele ekstra. Hele ekstra. Da ble det å dra tilbake da. Ikke tenk på det. Jeg føler at dette er det jeg har forventet. Være litt på en plass. Gå en tur. Fikse litt på båten. Sol, varmt, god stemning. Ja. Og... Alt det greiene der. Trivelige naboer. Splitter nytt. Raft. Rødt og gult. Deilig fall. Da er det sydd og teipa. Så da er det bare å få det opp i masta igjen. Ja, kjør! Thank you.
Det I hvert fall sikkert. Hva bestilte du? Hun runde bier. Bier. Silvople. Grande øl. Grande. Dette var det vi fikk. Stolse. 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 Så vi fikk en valg mellom amber eller stout. Og 12 forskjellige tapasser. Ja, men altså, når jeg prøvde å si det, så sto jo han bak der og liksom bare hørte på og holdt på å lese. Ja, han gjorde sånn. Den var fin.